I 93 hus har jeg måttet løpe i disse dager for å la like mange koner få vite det store mirakel som er skjedd. At vår moder er blitt forløst med en ung dotter. Et stort mirakel! Ja, jeg vil obligere meg til å gjøre 50 slike barn om året. Større mirakel er det ikke. Men slik er folk. Skal man gifte seg, så må det komme sammen en mengde folk for å ete og drikke opp mer enn en stakkars håndverksmann kan tjene opp igjen på 4 år. Og disse barselstuene, ja, de er jo rent ravgale. Her skulle det først 93 koner gis til kjenne som et stort vidunder at Hans Hansen eller Jespersen har gjort det mesterstykke med sin kone som enhver bonde på Amager kan gjøre ham efter. Og skaffe henne, enten med seg selv da, eller i det minste med en annen, en sønn eller en dotter. Og dertil skal de komme sammen for å se dette under, og drepe den syke barselkone med gratulasjoner og med snikksnakk, og hindre at pasienten skal kunne bli så hurtig frisk som hun ellers kunne ha blitt, hvis hun hadde fått ligge i ro. Åh. Åh. Det er folkhjul av det. Ja, det er Kristoffersen streng. Hva vil han tro? Troels, ja? Troels, kan du veksle en 2-skilling i 2 eneste skillinger? Jeg vil gi en for å komme opp i det runde tårn. Men er det noe å se der, da? Ja, visst. Det er så stort oppstyrjobben rå at det ikke kan komme frem for folk og vagn. Det er sant som jeg sier. Ja, jeg vet det nok. Men hva tror du det er? Nei, jeg vet ikke. Ja, derfor vil jeg opp i tårn for å se hva det er. Ja, spar heller 1-skillingen din, du, for det er ikke annet enn en barselstue hos oss. Skal det bli sånn oppstyr av en lusen barselstue, da? Hos måtestandsfolk? Måtestandsfolk? Vet du ikke at gemene folk er aller prektigst? Bare se bryllup. Man blir imottatt med trompeter og med valthorner, og satt ved et bord så langt som fra jul til påske, og overleset med kostbare retter. Men kommer man til folk av annen klasse, som er høyere, så får man bare te, kaffe og komplimenter. Og hos folk av første klasse får man under tiden ikke annet, bortsett av fra å høre brudevigelsen enn en pris tobakk for nesen. Ah. Men Troels, jeg synes det er så selsomt at din husbond gjør slikt oppstyr fordi hans kone har fått et barn. Særlig fordi han ikke er sikker på om han selv er far. Stikk snakk! Det er bare onde mennesker som utbreder en slags. Han er jo en mann som enda ikke har fulgt sine 70 år. Dertil sverger både ammen og jordmoren på at barna har sin faders ansikt på et hår. Jordmor og ammen sier alltid at barnen ligner sin far. Enda man kan bevise at faren var i Ostindien på den tiden barnet ble gjort. Du, der kommer din husbond. Adios. Er du der? Jeg er blitt så bombardert med gratulasjon at jeg kan knapt stå på mine ben. Hva fanden er i snakketøy til den knivsmennskoen? Ja, det er sant som husbånd sier. Jeg hadde nærpå kommet i klammeri med henne forleden for husbånds skyld. Hva? Talte hun om meg? Å, nei, nei da. Nei, alldeles ikke. Nei, det var noe ganske annet vi talte om. Men jeg tok husbåndsparti den gang som jeg alltid pleier å gjøre. Hva fanden er det for snakk? Tok du mitt parti, så... Må hun ha snakket stygt om meg? Nei, sa jeg det om henne, så løy jeg på. Nei, jeg har aldri hørt henne tale ille om husbånd. Nei, hun talte sant å si slett ikke. Hun satt bare og leste noen sentenser i en gammel bok. Hva var det for slags sentenser? Nei, jeg kan ikke huske alle sammen, men det var blant annet at en gammel mann der tar seg en ung kone, er liksom en der tar seg musikanter i tjeneste, for at få hele byen til å danse, da han slett ikke kan danse selv. Ja, husbånd kan jo selv tenke seg hvordan jeg ble til mote da jeg hørte det. Hva fanden kom det deg med? Jeg tror den drengen er gal, slik han snakker. Husbånd skal bare høre hva hun leste videre. Jo, han er liksom de trær, der ingen frukt bærer, men kun tjenes til skygge. Hadde jeg ikke da årsak til å ergre meg på husbånds vegne? Ja, jeg skal si at det blir sort for øynene på meg. Vedkommer det deg eller meg, hva som står skrevet i en gammel bok? Nei, meg vedkommer det ikke. Vedkommer det meg da? Nei, ingen av oss husbånd, for boken var jo over 100 år gammel. Ja,
Hvorfor ergret jeg deg da når du ikke hadde noen årsak til det? Ja, men jeg sa jo ikke at jeg ergret meg, men at jeg kunne ha årsak til det. Jeg vet ikke om det er ondskap eller tåplighet han snakker slik. Si meg, har du merket om Gotthard Sanger har hatt sin gang her i mitt hus? Nei, men hvorfor spør husbånd om det? Kanskje husbånd er redd for at han selv ikke har far til... Svar med det jeg spør om. Kanskje husbånd frykter at mutter skulle ha latt seg. Hva? Svar med et spørsmål, du, din nesviser. Bare spør om du har fornemmet. Nei, jeg har så menn ikke sett ham her i huset siden desember måned. Men hvorfor vil husbånd vite det? Ja, jeg tror aldri at mutter skulle ha vært så gal at hun lukte seg. Det er ingen som spør om hva du tror eller ikke tror. Når i desember var du så den fyren her i mitt hus? Ja, jeg tror det var omtrent 14 dager før jul. Men hvorfor stusser husbånd så over det? Ja, jeg tror aldri at fanden skulle ha fart i fyren, at han skulle... Nå kommer du med en troende resonering igjen, din slengel! Var det 14 dager før jul? Ja, det var det, husbånd. Og nå skriver vi hvis den 8. oktober... Ja, men fanden bryr seg om hva man skriver! Djevels dreng gjør meg gal slik som han snakker. December 1. Januarus 2, februarus 3, marsus 4, april 5, maius 6, julius 7, julius 8, augustus 9, september 10. 10? Ja, men det er jo forbannet galt. Nei, la meg prøve en gang til. Altså, december 1. Januarus 2, februarus 3, marsus 4, maius 6, september 7. Når jeg regner etter, så er det jo bare 7. Ja, hvis jeg ikke har foregnet meg. Altså, desember, januarus, februarus, marsus, april, maius, augustus, september. Nei, hvordan fann jeg en telle så er og blir jeg hanrein? Kunne jeg bare få tak i den gode sangen, så skulle jeg klå ham, så han aldri skulle synge hverken bass eller diskant ned. Eller må jeg ikke med urette? Mistenker en ærlig mann? Nei, nei. Når jeg sammenligner det ene med det annet, så er det ikke riktig. Den giftige mann knivsmed satt og skubbet en annen kone i armen, så ofte hun hørte barnets skrike, og dertil så sa hun, hør, jammen får du ikke farens stemme, det er som å høre ham synge på orgelverket. Det er bare det at røsten ikke er så sterk hos barnet. Ja, det lo den andre av, og så sa hun, Madame, de er så alltid satirisk. Nei, da jeg hørte dette, så var det som kniv stakk meg i hjertet. Min mistanke ble bestyrket, da jeg siden jakttok barn og la merke at jeg allerede begynte å vrikke på hodet. Akkurat som de ville slå takten. Og endelig beseiler og stadfester Troels alt sammen ved å si meg at selvsamme fyr var her i mitt hus, i mitt fravær. 2 uker før jul. Nei, hva skal jeg gjøre? Jeg må vel bare være tålmodig og betale arbeidslønnen på toppen av det hele. Nei, når jeg regner efter hva denne barselen allerede har kostet meg, så er det som håret reiser seg på mitt hod. Men det er jo lønn som fortjent. Hva hadde jeg... En mann på 70 år der og bestilt. God morgen, kjære nabo. Jeg ønsker til lykke med hans unge arving. Takk, nabo, for hans gode ønske. Har du ikke vært i barselstuen ennå? Nei, jeg tør ikke gå dit. Jeg er redd for min hatt. Og jeg skulle ønske hatten min var pokkerivald, for nå blir jeg redd når jeg hører snakk om hatter. Jeg er ikke leda, kjære nabo. Jeg innrømmer at det var dumt av meg, en eldgammel mann, å ta en så ung kone. Ja, nå er det gjort. Nå er det for sent å gråte. Men hvem mistenker du, kjære nabo? Jeg har som en ikke trampet i hans blomsterbed. Nei, nå må jeg le. De er som en uskyld, kjære nabo. Nei, men... Jeg er redd for en ung sanger som har hatt sin gang her i huset. Ja, hva så? Kanskje deres koner elsker av musikken? Av den grunn beordrer en musikant i huset? Jeg må se om mange koner gjør dette uten bakdagen. Nei, ak, nabo, jeg er redd at de karen er bedre musikanter enn musikanter. Det får nå være slik eller sånn, men folk i byen sier at det ligner denne fyren
på et hår. Nei. Det må være simple folk som sier slikt. Da hadde de bare våget å si meg det opp i øynene, så skulle de få seg en smekk for umak. Men jeg får bare vite det av gode venner som hører det. De kan fanden ikke være gode venner. Kom igjen til meg og ville fortelle meg i all fortrolighet at den eller den hadde kalt meg for Hanrei. Ja, da skulle han sannelig bli dårlig lønnet for det. Nei, la oss ikke snakke mer om det. Nå kommer dreng. Jeg skal i byen etter herren, og mutter ba om fattig vil være så snill om alle disse kaffebønnene imens, for det er ingen andre som er ledig. Vekk med din lus. Ser du ikke at jeg er fremmede på besøk? Nei, men fatter da. Vær så snill. Monsieur Jeronimus er jo ikke fremmed. Bort, sier jeg. Jeg har andre ting i hodet. Men fatter skal ikke bry hodet med det. Bare hendene. Jeg gjør en ulykke på deg. Du ikke går. Din mese bitse. Fatter da. Vær så snill. Ellers så får jeg bang. Gi meg kvern, min sønn, og gå ditt ærend. Jeg kan godt male kaffe. Nei, ellers takk. Nabo, hvis det skal males, så er jeg den nærmeste til det. Ja. Dette her er allerede sjette pund som har blitt fortært i denne basselstuen. Hår reiser seg på mitt hode. Jeg tenker på det så vel som på noe annet. Ja, men kjelen er aldri av varmen, for en vil ha kaffe, en grønn te, en te de beau, eller de brunk, eller hva fanden det er de kaller det. Hvis dette skal vare lenge, så beholder jeg ikke nok penger til å kjøpe meg et tau, hvis jeg ville henge meg selv. Nei, jeg tror ingen annen enn Lucifer er outdoor til denne kaffedrikkingen. Men det er bare å få bukt med en brennevin. Min kone begynner alt å beklage seg store ord før hun får kaffe om dagen. Ja. Jeg har merket nå en besynderlig virkning av disse brente bønner. Koner og piker kan sitte så stille og ærbare i selskaper som de satt i en kirke. Men så snart de har fått dette brente djevelskap i livet, så begynner de munnen å løpe på dem som pepperkvinner. Ja, og hva mer er nabo? Ikke før har de satt i livs tre av fire skåler, så begynner de å få lyst til å spille kort. Ja, jeg har merket det hundrevis av ganger. Så det må da sannelig være en slags forgift i de samme bønder. Jeg har alltid hatet denne drikk. Om ikke så annet, for annet av den grunn at de samme bønder stammer fra tyrkene, som jo er kristendommens fiende. Jeg merker av deres eget snakk at det er sant at kaffe har slik virkning som de sier. For kan de bli så taletrengt og føre slik underlig snakk? Bara lukten. Ja, hva gjør sikkert de som får den i livet? Ja. Men jeg kan ikke underskrive slik tale i et og alt. Hva? Ja, for skal ikke det gode fruentimmer også ha noe å fornøye seg med om eftermiddag? Så vel som de andre, som går på vinstuen om aften og kommer drukken hjem. Jeg har aldri preket mot te og kaffe, for av all slags drikk er det den usynligste. Jeg tenk bare på hvordan det gikk for seg gamle dagen, nabo. Mm. Da fruentimere drakk kold punch om sommeren og spansk vin om vinteren. Ja. Da kunne de ikke gjøre mange visitter før de kom halvt i rus. La oss bare til stille, nabo. For skal fruentimere ha noe å fornøye seg med i selskap, hvilket er synd å nekte dem mer enn mannfolk, så er det bedre at debosjen skjer i vann enn i vin og brett. Ja, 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 det alt er vel og bra, kjære nabo. Jeg skulle uten å nølige penger til te, kaffe, sjokolade, spansk vin, gode råd, syltetøy, barbere, doktores, slarvekjerringer, amme, barnepike. Jeg skulle med glede male kaffen, jeg skulle puste under illen. Jeg skulle enda sitte ved bukken. Hvis jeg bare var sikker på at jeg bare... griller her. Og bli med hjem til meg for å røke en pipe tobakk. Ja, ja. Jeg kommer straks efter. Fatter! Fatter! Jordmor er inne. Mutter sier hun skal ha 6 riksdaler for sin oppvartning. Hver gang jeg ser en av dere piker her som er så fanden. Dere kommer jo aldri uten at dere skal ha penger. Ja, men jordmoren må betales, ellers får vi henne ikke en annen gang. Og jeg håper fatter innen år og dag får et barn igjen. Hvem snakker til deg, du, din nesevise? Hold munn, for ingen spør deg om noe. Fatter, la oss få de 6 riksdaler. Jordmor kan ikke vente lenger. Da må det bli gal i hodet av slike folk. Jeg skulle også gjerne ha penger til noe annet. Ja, det er bare noe småtteri. Mm, hva er det for noe, da? 1 pund kaffebønner. Riktig, ja. Der har man 7 riksdaler på 1 brett. Leikusken som brakte jordmoren hit skal også ha 2 mer. Kan ikke denne mer gå til fots? Det gjør jeg!
kom hit da. Her har du 7 riksdaler. Ja, 2 mark. Og la meg så være i fred. Jeg skulle også ha penger til en kopp sukker, for det er ikke mer fint sukker i huset. Er alt slutt på det fine sukkeret? Jeg vil ødelegge en stakkars mann. Jeg gir ikke penger til mer sukker. Dere kan bruke brunt sukker, det er godt nok. Å, men fatter! Vi kan da ikke bruke brunt sukker i kaffen til slike fremmede. Hva er det for slags fremmede? Ja, det er Marte Jakobs smørblomster, så engelke Jesper Olsen. Å ja, det er noen fete kvinner å gjøre vesen av. Ja, der har du 8 riksdaler å gå som pokker på. Anne Signekjæring skulle også ha 4 mark. Hun målte barnet for morsot. Hun skulle ha 4 ulykker og ikke 4 mark. Hadde jeg visst det, skulle hun aldri sluppet inn i mitt hus. Signing og måling er forbudt i loven. Om det så var forbudt 10 ganger, så hjalp det barnet denne gangen. Og nå er det alt gjort. Ja, mutter vil ikke nødigere være noen skyldig enn den kjæringen. For hun går og sladrer på fornemme steder iblant. Ja, jeg ser at den pungen med penger går pokker i vold. Si fra hvis det er noe mer. For nå er jeg desperat. Ikke noe annet enn 12 skilling i gyllenvann som vi brukte i dag til kaffen. Og 4 skilling brennevin til Amundsen fikk ondt. 2 mark i sukkerbrød, 1 mark i epler og nøtter. Og 20 skilling til hodevannsflasken om mutter får ondt. 4 mark til barbereren som årelot mutter på foten. Og 4 mark til en barbersvenn som årelot ammen på et annet den sted. Den piken er ikke bare besatt. Der har du hele pungen. Åh, nei, jeg ulykksalige mann. Skal dette være lenge som jeg setter ut bøsse ved kirkedøren? For slik går det for seg i dag, som i går, som i overgår. Åh, kan man vel ikke bli gal i hodet av disse forvandrere moter? Hva likevel skulle jeg skikket meg med tålmodighet i alt dette hvis jeg bare var sikker på at jeg var... Troels! Troels! Ja, husbarn? Var det ikke 14 dager før jul, sa du at du så den fyren her i huset? Jo, husbånd, og nå skriver vi den 8. oktober. Hold nå, din slingel, det der er jeg hørt før! Husbånd, jeg tør sverge på at man gjør en gode mann urett, og at det bare er forbannende folk snakk og påfunn som sier at barnet ligner ham. Hold nå, ditt best! Åh, nei, jeg er elendige menneske. Min hjertemann! Nei, men jeg synes aldri du har vært i så dårlig humør som du er nå. Da du burde glede deg ved å se ditt hus formeres med en livsarv. Ja, men det er omkostningene som står i hodet på meg. For det behøves ikke mange slike barselstuer for å bringe en ærlig mann til fattighuset. Og dertil er det en ting til som står i hodet på meg. Gud, det var en falsk mistanke. Vil du til pappaen din? Pappa, kom og kyss barnet. Nei, jeg kysser aldri barn. Be piken gå ut et øyeblikk. Gå ut et øyeblikk, Marte, til vi roper på deg. Hør, min hjertekone. Jeg har hatt stor forlengsel i disse dager efter å tale med deg alene. Men jeg har ikke hatt den eneste anledning til det på grunn av visitter, støy og alarm. Nå håper jeg at vi har en halv time alene. Så kan jeg få sagt deg årsaken til at mitt sinn er blitt så forandret. Banker det ikke? Nei, nu er fanden løs. Åh, hvordan skal jeg komme ut? Denne stuen er jo gal på den måten at det er jo bare en dør. Min hjerte, de kan jo bli inne. Nei, ikke om de ga meg 20 riksdaler, for folk ser de meg, så går de aldri inn, og så skal de jo trakteres. Men hvis jeg ikke var til stede, så kunne du skylde på mitt fravær og si at jeg var vannvaren tatt med meg nøkler til skap og kjelleren. Løp bak skjermbrett, det er faktisk. Ja. Nei, men der er jeg jo heller ikke sikker, for der står jo buggen, og de skal jo se barnet. Og nei, jeg er elendig menneske. Jeg kryper under bordet. Det vil bli et hardt leie, min hjerte. Ja, det får ikke hjelp av 2 ånder. Jeg gratulerer, madame. Og jeg også.
Og jeg takker for han har gitt oss en ære å få vite det. Var ikke mer min plikt? Ja. Har barna alt vært i kirken, madame? Ja, for lenge siden. Kan de ikke få se det? Jo, visst kan de det. Men er det ikke rart å se på det vesle nord ennå? Nei, men men det er det aller deiligste barn, ja. Og er det ikke likt sin far? Jo, det ligner han som på et hår. Ja, deres kjæreste, madame. Jeg blir glad for å ha fått en livsarving på sine gamle dager. Ja, visst. Han er så glad at han ikke vet hvilken fot han skal stå på. Men hvor er den kjære mann? Vi må få ham hit inn og fiksere ham litt. Han kommer vel straks. Han har lovet meg å male kaffe, for jeg har sagt til han at han må borte oss opp i disse dager. Ja, men det er da ikke mer enn rimelig. Vi skulle bare se hvor beskjeftet min mann var hver gang jeg lå i barselseng. Ja, han var både høyt og lavt og i kjøkken og i kjeller. Så pikene ofte ønsket at mutter var vel oppi, så de kunne bli kvitt denne kjøkkenskriveren. Men stanset dere ikke en vogn utenfor døren? Ja, det gjorde jeg. Jeg må gå til vinduet og se hvem det er. Nei, søster, nå er det best å gå. Danne kannestøper, så den konen kan jeg ikke fordra for mitt bare liv. Langs mindre jeg. Se bare hvilken ære hun gir seg. Hva gir du med? Har ikke det fjolset fått Adrienne på seg også? Men se, skal jeg ha den lykke å finne også dem her. Hvor godt folk er, kommer godt folk efter. Jeg har liksom kunnet kjenne på meg at jeg skulle ha den fornøyelse å se dem i dag. Takk, jeg bød deg, madame. Æren er min. Og jeg gleder meg av hjerte hver gang jeg har den ære å få se dem. Så. Og nettopp nå talte jeg og madamen om henne og sa, man tror hvordan det står til med Anne Kannestøpers. Det er så lenge siden vi har hatt den ære å se henne. Ja. Og jeg forsikrer at jeg elsker henne som skulle være min egen kjødelige søster. Men det er en ulykke at vi ser henne så sjelden. Gode madamer som dere komplimenterer hverandre. Bare dere mener det er hjertet, så er alt godt. Og jeg forsikrer madamen at jeg aldri er de mennesker som sier annet enn det jeg mener. Derfor har jeg også så mange uvenner. Ja. Har dere vært i noen annen barselstue i dag, gode madame? Vi har vært i Jeremias tobakkspinne. Ja, hva er ellers da? Og be meg ikke fortelle, for jeg sprekker nesten av latter når jeg tenker på det. Min søster kan bedre beskrive de folkene enn jeg, for hun kan bare se for latter. Ja, madame kjenner vel Lucie, Hans Jespersens? Nei. Jo, jeg kjenner henne. Det er den der som visker folk som er i tøv i ørene. Ja, det er en fandens visking på den konen. Hun kan ikke si at det er pent vær, uten å dra folk til side og viske dem i ørene. Og den andre, det var Gjertrud Jensdatter. Og hun snakket om sine liktårner i nesten en halv time. Nei, nå overdriver de. Nei, de aner ikke hvor rik den piken er på ord. Det er lyst å høre henne tale. Særlig når hun vil fortelle noe på tysk! Taler hun også tysk? Ja, hvorfor ikke? Det er et gravsted i den tyske kirken. Ja. Hva var det hun sa da vi gikk, søster? Jo, hun sa, vil de så snart gå? Ja. Nei, dere er da slemme. Var det flere der ellers? Nei, ikke spør, ikke spør, ikke spør. For da må jeg beskrive Martin Mortensens Adrienne, og det kan jeg ikke få gjort på en time. Nei, den piken klær seg så latterlig absurd. Jeg så hennes astrakanter også. Ja, og hva syns du om hennes smekke? Ja, hun er meget original smekke. Har ikke hun en søster? Jo da, det er hun. Hun som vrikker som på rumpen. Det er i sannhet en nydelig pike. Hun er så pen at du må ta det gjennom tennene. Hun kan ikke nevne sitt tørkle eller skjørt uten å si permission. Mitt tørkle og mitt skjørt! Dere er riktig slemme, gode madamer. Jeg vil ikke spørre etter flere. Fortell meg heller om selve barselstasen. Den vil jeg heller høre om. Nei, vi må gå. Vi må gå et annet sted. Jeg er glad det ikke ville bli, for jeg kan ikke finne meg til rette med slike falske folk. Jeg setter sjelden ondt mellom folk, madame. Men jeg kan forsikre henne at begge talte så stygt om henne før hun kom. At det gikk meg til hjertet. Nei, fanden i det. Jeg vet godt hva både de og andre onde mennesker sier, men det gjør meg stor urett, madame. Man kan meget godt være rød i ansiktet uten at man drikker. Ja, og hva så? Hva, om de nå drakk, hva vet kommer det dem? Det er jo ikke deres penger. Nei, det er sant nok, madame. Jeg ønsker ikke å tale mer om det, madame.
Hvordan er hun så fornøyd med sin amme? Oh, jo, takk. Hun er velk nok i brystene. Ja, det er ingen liten post det, madame. Bare hun er skikkelig, ellers er så sjelden man får gode ammer. Ja, de har en sannelig rett i, madame. Min søster, hun fikk en så drakk som et svin. Ja, man kunne ikke bevise at hun drakk, for hun gjorde det hemmelig. Men den blussende røde kolør som hun hadde i ansiktet vidnet rikelig om det. Ja, takk for den, madame. Den var sannelig tydelig nok. Nei, men madame, jeg sverger at jeg ikke sa det av ondskap. Nei, men hun vet jo selv at når man ser et fruentime blusse i ansiktet, sier man straks at hun tar seg en tår. Men der har vi nye fremmede. Madame, jeg gratulerer! Største takk, madame. Hvordan står det til med hennes helbred? Hun ser hjertelig dårlig ut. Bevar oss vel, som den barsesengen har tatt på henne. Jeg sverger på at hvis jeg ikke visste at det var madame, så ville jeg ikke kjent henne igjen. Madame, det er ikke min skyld. Nei, sant nok, madame. Hun kan ikke for det. Men jeg kondolerer hennes tilstand, så som jeg er hennes venn av hjertet. Jeg skulle ønske, madame, at jeg for å vise vennskapstegn igjen også kunne kondolere henne. Oh, jeg sier takk for hennes godhet. Men akkurat, madame, hun må ta seg vare. For hennes oppsyn forferder meg. Hun ligner liksom min søster som døde forrige år. Jeg kan forsikre henne, madame, at hvis hun fortsetter å tale slik i en time, kommer jeg sikkert til å følge etter hennes søster. For den godhet hun har for meg, inkommoderer meg mer enn barselnudden selv. Det vil gjøre meg ondt, madame, om min tale inkommoderte henne. Men jeg krever den gode kone som her sitter til vitne på at det er som jeg sier. Ikke sant, min gode Anne Kannestøpers, at madamen ser så dårlig ut? Jo, det er det, Ingeborg Blytekkers. Jeg tror sannelig ble fornærmet fordi jeg ikke kalte henne madame. Nei, det gjorde jeg ikke. Men jeg innbiller meg like god madame som hun. Vel så god. For det er litt forskjell på en kannestøper og en lumpen blytekker. Nå skal jeg si det som det er. Akkurat som tinn og bly. Man kan få vondt av slik tale. Vi får bare tillit at hun kaller min mann en lumpen blytekker. Men hvis hun tror at en blytekker ikke er like god som en lumpen kannestøper! Å, hylle menn. Jeg er snart død av å ligge på dette elendige stedet, som helst med all denne barselsnakken. Synes du ikke synd på en stakkars barselkvinne? Nei, jeg har ikke tid til å synes synd på henne nå. Jeg har nok å bestille med å synes synd på meg selv, som har ligget så lenge der under bordet. Ja, men kjære mann, nå er de jo fri. Men meg derimot forestår 100 andre slike besitter. For når Dorte Knappemakersølge og Sveitslipers kommer, da skulle de høre bråk, da vil min plage bli utholdelig. De taler gjerne begge to på en gang, ja, men... og kapper som en som har sterke stemme. Da er det best at jeg kommer av sted i tide. Ja, jeg skal sende budene jeg får ro. Og banker det ikke? Nei, det er det nye vi sitter igjen. Nei, ak, da er jeg fortapt. Jeg takker skyldigst, madame, for den ære og honnør hun har gjort, bevist og unnt meg, at la oss vite og tilkjennegi hennes forløsning, hvilket er mer enn mine meritter kan meritere. Jeg gratulerer og ønsker til lykke av hjertet, og forsikrer, vitner og kontesterer, at det er en av mine største plesiers, fornøyelser og gleder, å se hennes velstandskontentement. For, så som det alltid har vært det, tro, oppriktig og uforfalsket, kjærlighets-, vennskaps- og amorsbånd, som har sammenknyttet, sammenheftet og forenet våre hus, så bør og må jeg glede og fornøye meg over madamens glede og fornøyelse, som om det var min egne. For hennes kontentement og fornøyelse er også meg et kontentement og fornøyelse. 10. Jeg kan forsikre madamen at hennes dyderskilleri alltid henger på mitt hjertes krok. Det går med meg som det gamle sprekkvart lyder. Å, der har vi visst nye fremmede. Å, der Dorte Knappbaker og Ølgård Sveitslipers. Nå kan det komme så mange de vil av disse umulige folkene jeg har allerede gitt opp. Madame, til lykke!
Nei, du store min, de parerer som en maibrud. Jeg bare ser søster så pyntet den lille tasken ser ut. Ja, om forladelse at jeg spøker. Tjener inne, madame. Nei, se, madame, er hun her? Kan jeg be henne om en frisk tobakk? Hun pleier alltid å ha noe som er godt. Jeg vet sannelig ikke. Vil hun behage å prøve denne? Det er av Balsers tobakk. Søster, jeg synes det er av franske Maria. Jeg kjenner nok Københavns tobakk. Ja, men det gjør da vel jeg også. Det visst tobakk er dette av, madame. Det er av Lovises. Vil det ikke smake litt av min? Ja, men dette var excellente tobakk. Jeg synes det er en nasjara. Jeg skulle hellre tro det var en slags havane. Jeg skal ikke kunne si hvilken av delene det er. Jeg solgt meg som spadilje. Har de gode, madame, ingen gode nyheter? Nei, ikke særlig gode. Men ondt hører man dessverre noe. Ja, de har vel hørt om den konen som fødte et rokkehode til verden. Nei. Det har jeg så menn ikke. Jeg skal fortelle henne det. Jeg skal fortelle henne det selv. Hos en kone? Jeg vet ikke hva hun heter. Nei, jeg vet ikke banket hva hun heter. Banket en stakkars tige kvinne på døren og ba noe. Til sine små bunn. Men ble avvist med disse ord. Takk deg vekk. Din kjeltring. Det var bedre at du... I stedet for bunn. Ble forløst med en rock som du kunne ha spunnet på for føden. Gode madammer. Det er nok at en forteller. Jeg kan ikke så godt... Forstår det når dere snakker begge to? Jeg skal fortelle det, madame. Så begynte tiggekonen å gråte. Bitterlig! Og sa, gi det første de gjør i barselsengen er å føde et rokkehode. Så tok den andre konen et manglestakk. Kosteskaft? Manglestakk? Nei, det var det som menn ikke. Så la det være et kosteskaft da, de skal nå alltid ha rett. Som hun prylte den stakkars tiggerkvinnen på dør med. Men hva skjedde? En halv time etter. Ble konen i huset meget dårlig. Og måtte gå til sengs. Og lå. I samfulle halvt år. Til hun omsider ble forløst med et rokkehode. Jeg glemte å fortelle hvordan det videre gikk med tiggerkonen. Ja, det er sant. Kokkepiken i huset møtte straks etter den samme tiggerkvinnen som tok henne i hånden og sa... Hils din mat... Nei, da. Hils din matmoder og si henne at den konen som hun så hånlig viste bort var Sankte Birgitte. Som hadde påtatt seg en tiggerskikkelse for å prøve henne. Hvorpå hun begynte å skinne som en sol og forsvant. Det er ganske merkelig at jeg ikke kan få lov til å fortelle historien alene. Jeg kjenner historien like så vel som deg. Ja, men jeg visste om den før den. Men jeg har hørt den av en som har tjent i brød med den samme kokkepikens søskenbarn. Men gode madammer, kan det være sant dette med det skibet man har sett i månen i disse dager? Ja, visst er det sant. Først man kunne ikke se annet i forskningen enn en ordinær måne. Men når man stirret på den litt lenger, så man først skibet. Siden falkene. Så skipshunden. Til sist. Så de som sto og stirret lengst. Til og med tobakstypene som matrosene hadde i munnen. Men hva mener og tror man at slike synsbetraktninger kan tilkjennegi, bemerke og bety? Det betyr ufeilbarlig krig, madame. Ja, det tror jeg nok. For man har dessforuten i disse dager sett at skilje andre tegn. Blant annet en gloende drag over Roskild. Nå, men det var et fryktelig syn. Hørte bare kvinnen det? Nei, madame, jeg ligger og tenker på hva jeg skal spise til aften. Oh, hørte de ikke det? Det er min santen verdt å høre. Madame er sikkert så snill og forteller det. Ja, jeg vil ikke madame fortelle det, så vil jeg. Nei, jeg vil min tro ikke umake noen. Ingen umake, madame. Jeg historien var slik. Det var en blod. Der banker det visst på døren. Jeg tror det er Engelke Hattemakers. Åh, er det den pimpernillen? Hun sitter i selskaper som en støtte som hverken har mål eller mel. La oss gå, søster. Farvel, madame. Hold den nu frisk. Farvel. Åh, du skal få med meg å bestille hvis du våger deg for tidlig opp. La meg føle pulsen din før jeg går. Nei, som hun slår i vei, det vesle spøkelse. Adjøs. Ja, jeg må også avbryte og ta avsked. Og ønsker av mitt innerste hjertes reses og grunn, den høyt ærede og høyt estimerede madame, en snar og hastig oppkomst,
restitusjon og forbedring. I like måte at den kjære livsfrukt, som himmelens godhet har velsignet henne med, denne lille deilige første plante, som satt i hennes urtegård, må oppvokse og fremspire den kjære foreldre til ære, kontentement og fornøyelse. Så gå og sett seg ned, madame. Nei, å, jeg ber, hun må sette seg ned. Nei, men madame, hva skal denne seremoni være godt for? Madame, jeg kan umulig tåle at du står lenger. Hvis hun vil, skal jeg stå opp for å nøde henne. Adjø, madame, og takk for hennes angenehme selskap. Gi meg et glass brennevin i en fart. Jeg er mer død enn levende, og så full av støv, kvalm og bæsjesnakket. Jeg holder på å revne. Nei, men der kommer jo folk igjen. Nei, men det er jo en forbannet stue som har bare én dør. Jeg har aldri sett en så urimelig bygning. Kanskje jeg kunne komme ut gjennom vinduet? Ja, hvis du vil knekke nakken. Ja, det er kanskje vel så bra, så blir det slutt på alt dette. Nei, snakk. Jeg tror du spøker. Må jeg få gratulere madame med hennes unge dotter. Så ble det altså ingen sønn denne gang, som jeg trodde. Jeg er meget vel fornøyd med en dotter. Ja, det er sant nok, madame. Man kan holde døtrene bedre i ørene. Ja, jeg vet nok hvilken skam min moster Gertrud Smeds har hatt av sin sønn Andreas. Ja. Jeg kan nesten ikke tenke på det en gang, uten at jeg får tårer i øynene. Ja, det er en Anders, det er en Anders. Han har gitt sin stakkars mor så mange grå hår. Har madame hørt hva han gjorde forleden? Nei, det har jeg ikke. Ja, hva har ikke fanden å bestille? Ja, for slikt kan det aldri komme fra vår Herre. Jo. Han krøp over naboens plankegjære og inn i haven og stjal lommene fulle av epler! Madame, det er da ikke noe å vete tørkle for. Ja, men de skal få høre mer, madame. Da han skulle tilbake igjen, så ble han nesten hengende fast og rev i stykker sine nye bukser, som madame kanskje kjenner til. Madame, kjenner jeg hans bukser? Ja, men... Vår Herre var da så god at han konserverede hans vest! Jeg ser madamen har fått skåret en finger. Hva kommer det av? Jo, jeg skulle bort og handle i slakteboden. Ja, hvordan står det til i slakteboden da? Jeg sendte piken dit i går, men hun fikk ikke tak i et ærlig stykke kjøtt. Nei, det er helt riktig. Det har aldri vært så forbannet som nå.
Tenk, man våver å ta 5 skilling for pund av oksekjødet, og det er så mavert at man ser ikke en stripe fett på det. Ja, jeg skulle koke suppe på det, jeg, men den suppen den ble så dårlig at jeg måtte ta opp et stykke flesk for å bøte på det. Det ble suppe god da flesket kom opp i. Ja, da, hun ble deilig, madame. Ja, så behøver vel ikke madamen å gråte for det. Jeg gråter da vel ikke for det, vel? Nei, jeg tenker på kjøttet, jeg, som lå der og så elendig ut. Enda det kostet 5 skilling pundet. Alt stiger. Skal du ha et stykke flesk? Skal du ha smør? Skal du ha ost? Skal du ha gryn? Skal du ha mel? Skal du ha lys? Skal du ha ved? Så kan du ikke veie deg opp for penger. Nei, jeg kan huske jeg. Min gamle moster. Bitte! Den kjære kone er død og borte nå. Ja, jeg kan huske jeg. At hun fortalte at i hennes ungdom så kunne man få det beste stykket oksekjød for bare en 1/2 skilling. Og det enda det ikke engang var politimester i byen. Ja. La oss komme tilbake til det vi snakket om. Ja. Hvordan har hun fått skåret seg i fingeren? Jo, jeg skulle skjære opp et stykke flesk for å ha det i suppen, men hva hadde ikke fanden å bestille? Nå skal nå fanden få svi igjen. Nei, tenk, der har vi nye fremmede. Å, Gud. Ja, farvel da, madame. Ja, så får nok jeg. Får nok jeg da. Takk. Jeg også, før det kommer frem. Nå vil jeg ha ro et øyeblikk. En time. Åh. Kommer det flere besøkende, så kan du bare si at jeg har falt i en slummer. Madame. Nå, hvordan er det med helbreden? Nok så bra, ne. Men jeg får ikke sove om natten. Og så snart jeg faller i søvn får jeg slike forskrekkelige drømmer. Hva kan det komme av, ne? Brenner madame en vokslys eller talglys om natten? Jeg brenner vokslys. Der har vi det. Tror de drømmer annet enn ånder som viser seg på folk i søvnet? Det eneste man kan fordrive slike onde ånder med, er ved å brenne talglys. Vokslys, derimot, løper de efter. Hva tror du ellers det? Det kommer av at det spøker som veget i kirkene. Jeg skal påta meg å jage en hel million svevende ånder bort med en prose, hvis det ikke er annet enn slike ånder som flyr i luften. Men er det nisser som forstyrrer dem? Må de strø linfrø rundt sengen, så får de straks ben å gå på. Åh, kjære Anne, plag meg ikke med slikt snakk. Et friskt menneske kan jo bli syk av det. Men slike onde drømmer, det kommer jo ikke fra annet enn blodet. Og jeg sover jo rolig når jeg har et friskt legeme. Men hvorfor skal slike onde ånder plage folk mer når de er syke enn når de er friske? Ikke vet jeg, madame, men man ser jo at de gjør det. Kommer det av blodet, skal vi nok finne på andre midler. Hille, men der kommer mester Bonifacius. Nå skal det bli klemmer i her. Løp bak seinbrett i fartene. Ja. Servitør, madame, hvordan er det med helbredden? Så som så, mester Bonifacius. Hun må la seg årelate, madame. Doktoren sier nei. Han har bare gitt meg noen dråper som jeg skal bruke. De er på denne flasken her. Et slapperment! De dråper er for gift for henne. Har hun ikke svedet forskrekkelig efter dem? Jo, jeg svedet sterkt et par timer siden, da Else Davids skolemester var her. Men jeg vet ikke om det var på grunn av dråpene, eller den høytravende gratulasjonen hun gjorde med. Det var dråpene, madame. Gud forlate de doktorer som handler slik med en stakkels pasient. Bare bruk disse dråpene i uke, madame. Skal det se om de ikke har skaffet dem den beste gulsott på halsen som noen kan ønske seg? Ja. Nå bruker de med nok en uke.
kan jeg få svinsot eller hypokrisisibus, epilepsisibus, anomalia paralysisibus, og det som verre er, for det er nemlig arsenikum i dem. Er det ikke uforskammet? Tenk å preparere for en stakkels barseljomfru, barselkvinne, en resept av sulfurin, det gestalsale, haluminosa, und spirituosa, absonderlig, im diesen jahre, wo in Saturnus nicht regiere... Nei, men der kommer doktoren! Hille med mester Modifasius, bak skjermbrettet i en fart! Ja, bak skjermbrettet, bak skjermbrettet, bak skjermbrettet! Nei! Jo, jeg skal... Nei. Nei. Jeg glemte at Anne Signes kjæring står bak skjermbrettet allerede. Det vil bli et fanspetakel mellom dem. Tjenerinne, herr doktor! Den skyldigste tjener, madame! Hvordan står det til med sunnheten? Har hun beneficium ventris? Å nei, herr doktor! Han har ikke vært her på lenge. Og det var ikke bra, madame. Det må i det minste være to ganger om dagen. Nei, men nylig så truet herr doktor med å stevne Mr. Bonifacius for de medisinske fasilitet. Og nå råder han meg til å bruke ham to ganger om dagen. Madame forstod meg ikke helt. Jeg sa ikke Bonifacium, jeg sa beneficium. Det vil si, har hun åpent liv? Ja, det var noe annet. Det er best å tale til et fruentimer som forstår det. For å svare på det spørsmålet, så kan jeg ikke klage på den posten. På hvilken måte føler da madammen seg mest inkommodert? Jeg har slik urolighet i mitt legeme. Hvordan er hennes diet? Jeg mener, hva slags mat spiser hun? Om morgenen drikker jeg en kopp te. Åh, grønn te eller tennebok? Grønn te. Åh, duger ikke madame, det obstruerer. Åh, nei, forladelse. Det er te de bo jeg drikker. Duger ikke, madame. Det løser for meget opp og gir slappen av. Ja, men det er jo ikke alle morgener jeg drikker te, for som regel så drikker jeg en god havresuppe. Åh, duger ikke, madame. Det forårsaker slip i maven. Men hva eter hun til middag? En god kjøttsuppe. Duger ikke for syke folk, madame. Kjøtt er hissen av fødersykdom. Ja, men her, doktor, jeg må jo ha noe. Jeg kan jo ikke ete melgrøt både middag og aften. Og melgrøt, madame. Ingenting er skadeligere enn melgrøt. Melgrøt er jo ikke alt en rått brød. Man kan jo lime med melgrøt, madame. Skal jeg ete byggrynsgrøt, da? Heller ikke, madame, for det er umulig å få kokt byggrynsgrøt skikkelig. Skulle man det gjøre, så måtte den koke presis 4 timer og 5/8 minutt. Og det over helt jevn varme. Hvordan skulle noen menneske få det til? Nei, sant nok, madame. Derfor er det best å la slik mat være. Jeg skal gi en oppskrift over den slags mat og drikke som hun skal holde seg borte fra. Nemlig øl, vin og melk. Det er gift for henne. Og like så fisk. Yte all kraftig mat, såsom flesk, erter, kål og løk. Yte dem alt det som er salt og surt. Brød. Det er uskyldig mat som nærer legeme uten å føre sykdom. Men vetebrød skal holde seg borte fra, for det stopper. Skal jeg ete gråbrød, da? Og gråbrød, madame! Ingenting er verdig. Det er jo surdeig i maven. Ja, men hyllig, men er doktor på den måten, kan jeg hverken ete eller drikke. Nei, sant nok, madame. Det beste for en pasient var også om han holdt seg fra det. For ettersom all sykdom kommer av mat og drikke, så fødes den også derav. Åh, jeg hadde vel en pasient en gang. Han hadde viljestyrke, den karl. Men hvor finner man folk som er her over seg selv på den måten? Han holdt seg under en feber fra vått og tørt i 6 dager. Ja, da håper jeg innlig han døde. Ja, hva ellers? Men febren han forlot, og det var jo den det var å gjøre om å fordrive. Febris, madame, i det tilfellet var matera, substrata, hic rodus, etter det, hic salta. Ellers skal madame ikke være redd for at sykdommen skal vare for lenge, for jeg har en tinktur som er et arkanum. Som det er riktig nok er sant at de fleste dør av, men hvis man ikke døde av det, så var det ikke noe middel så ypperlig i hele verden. Herr doktor, la oss tale om noe annet. Jeg har slike forskrekkelige drømmer om natten. No. Hva kan det komme, herr doktor? Ja, det er flere slags drømmer, madame. Det er somnia divina, diablica et naturalia. Eller etter det hypokratisk med en kun somnia divina et naturalia. Hva er det slags bråk bak det skjermbrett, madame? Det høres alldeles som noen krangler. Nei, det er bare ammen. Nå vel. Hun blir alldeles fra seg når hun hører latin eller gresk. Ikke annet, da fortsetter jeg å fortelle om drømmer. Sankt Gregorius deler drømmer i dem som kommer. E repetitione, ex crematorium, ex illusione, e illusione simul. Det var da et forbannet bråk bak det skjermet. Det kan da ikke bare være ammen, madame. Jo, da det er det.
No. Hun var slik forleden av Davids skolemester var her også. Nå ja, da skal jeg ikke tale et ord mer latin. Ja, disse oppdelinger kan være vel og bra. Men efter min mening så deles de best i 6 slags. Det første slags de som varsler ting som skal komme. Det andet slags de som, ja, som forestillinger om våre innvortes sanser som kalles syn. Kjære madame, den ammen må jo være splitte gal. Hva heter hun, madame? Hun heter Sire. Sire! Gi deg nå, jeg taler jo ikke et ord mer latin. Å, nei, herr doktor, må ikke bry seg om henne. Hun kommer seg sikkert snart. Nå vel, det tredje slags de åpenbaringer som himmelen skjenker oss i drømme, og som grekerne kaller fasma. Men madame, det kan da umulig bare være ammen. Jeg hører jo 2 stemmer. Å, jo, jo, det er det. Hun kan lave 2 stemmer på en gang. Jeg sier det, gi deg nå. Så der ble det stille. Hvor var det jeg slapp meg? Ja, det må vår herre vite. Jo, nå husker jeg det. Det var Fasma. Som doktoren behager. Den forlipte drømmer om sin amour, advokaten om sin rettergang, skolemesteren om sine gloser, og den gjerrige om sin rykdom. Ja, doktoren Pille. Ja, oi, Lucrezia, primo, libro. Nei, madame, det er ikke bare ammen, det er 2 som slåss. Jeg kan jo høre 4 ben stampe. Dette må jeg se hva er. Nei da, det er bare ammen med buken! Nå, det var noe annet enn ammen, madame. Nu se hva slags folk de konsulerer. Jeg skal la dem stevne som bruker den slags folk. Åh, da må ikke herr doktor beklage seg. Og jeg kommer med en kontrastemning. Alt hans urimelige snakk som at neste har tatt liv av meg med. Og din madame har det så godt. Hun får så mange skjønne visitter. Ja, det kan hun si, madame. Ja, men jeg tror ikke hun er like tilfreds med våre visitter i dag. Av en ganske spesiell grunn. Hvilken spesiell grunn? Å, den tyske konen. Og det var noen ulykksalige visitter. Hva skal det si når de ler av visittene, så bare ler de av dem selv? Ja, men du fikk jo ikke tid til det. Men du fikk ikke tid til å bedre alle sammen, dra 15 nivå på døren. Nei, du fikk ikke tid til å tale et ord med sine. Ja, med sin galant som var skjult under bordet. Åh, jeg syns så synd på den stakkars koden. Men hva fanden er det de sier? Jo, den galant skjult. Ja! Åh, jeg synes så synd på den stakkars mannen. Ja, men vil madamen gjøre oss enda en visit i dag siden hun kommer her? Nei, ikke til barselkoden, men til gode gamle monsieur Corfitz, som er kjent lenge. Ja, men vil madamen brødrøve husbånd og gjøre ham enda mer katolsk i hodet? Ja, for han har fra før av mistanke til en kantor som har informert henne i musikken. Kanskje det er den samme som lå gjemt under bordet? Jeg ber for alt som til er at madamen ikke gjør ham enda mer kruset i hodet. Hva oppnår hun med det? Bør man ikke advare en god venn om slike tider? Jo, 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 men det gjør jo bare man bedrøvet når de forteller ham om hans ulykke. Som han likevel ikke kan endre. Og oppirrer henne og hele hennes slekt mot deres hus. Du fraråder meg altså å si noe da? Ja, visst. Og det er like meget for deres egen skyld. Ikke si noe om at jeg har vært her. Hvilken forbannet historie var ikke dette? Jeg glemte å spørre henne hvordan fyren så ut. Jeg har alltid trodd at man gjorde madamen urett, men nå unnskylder jeg husbånd, for tillater hun seg å ha galanter på denne tiden, og når hun er så syk, ja, hva må hun ikke da gjøre når hun er frisk? Åh, du stakkars gamle hanrei! Jeg har stor... Jeg har hørt det fra begynnelsen til enden. Hvorfor har ikke du din hund åpenbart med dette før? Å, himmel. Min mistanke var alt for vel begrunnet. Jeg kan ikke styre meg. Jeg skal blotte henne skam for hele verden og anmelde til øvrigheten. Ja, husbånd kan få skilsmisse på dette. Jeg mener det, ja. Ja, det mener jeg også, nemlig på sitt gode navn og rykte. Men å beskylde sin kone for slikt er en alvorlig sak. Det kan bli en slikdom. En skjønt erkjentelig av atskillige omstendigheter at senior Corfitz er han reis og dog, eftersom han ei kan bevise det så klart som 2 og 3 er 5, dømmes han til å gjøre henne avvikt. Ja, ja, det får nå være som det bære vil. Jeg skal allikevel forsøke det. Gå til kantoren, monsieur Gotthard, først. Det skal skje, husbånd. Det stod galt, dreng. Du har ikke fått noe beskjed enda.
Hvor skal du gå? Jeg vil gå til Monsieur Gotthard, som husbanen ba meg om. Ja, hva vil du gjøre der? Nei, jeg vet sannelig ikke. Ja, enten du får ordentlig beskjed av ditt dumme esel. Du skal gå til ham og si at han skal gjøre meg den ære å komme hit et øyeblikk. Men har husbanen noe å tale med ham om da? Hva ellers? Jeg vil fritte ham litt ut om denne saken. Oh, ja, ja, jeg forstår. Jeg skal nok si det til ham. Hva skal du si til ham? Ja, det er en som har gjort husbanen til. De du fikk en ulykke, din slyngel. Hvem har bedt deg si det? De husbanen? Ja, jeg vil ikke si det så plomt. Jeg ville si det på en litt, ja, litt mer spøkefull måte, som for eksempel at husbanen har fått en liten skavank i sin panne, som han gjerne vil vite hva er. Og så forstår han nok meningen. Bare la meg ordne dette. Ærene skal bli utført upåklagelig. Hvor fanden vrir den drengen? Vil du gjøre meg til narr? Nei, men din husbanen sier det til ham selv, da. Ja, hva ellers? Jeg er ikke nødt til å bruke deg til tolk. Ja, men så gjør jo husbanen seg selv til narr, og det er jo verre enn om jeg gjør det. Det er nok at du sier til ham at jeg vil tale med ham om noe som er maktpåliggende. Åh, ja, nå forstår jeg hva husbanen mener. Jeg sier ikke et ord om han reieriet. Drengen er for hekset i dag. Og selv om han spør meg 1000 ganger om hva det er, så vil ikke jeg svare annet enn at husbanen nok selv forteller ham om fyren som lå. Du skal bare si til ham at jeg vil tale med ham, ditt best. Åh, ja. Ja, det er bra. Jeg begriper ikke den drengens vesen. Hadde han ikke vært så trofast, hadde jeg jaget ham på dør for lenge siden. Jeg vet ikke om det er av ondskap eller tåpelighet. Husbånd! Rett som jeg kom ut i luften, så fikk jeg et innfall. Nemlig om Monsieur Gotthard utfritte meg veldig, så ville ikke jeg svare annet enn at en madame som var inne i barselstuen i dag fortalte oss noe forbannet sludd. Og rett som jeg så deg kom inn fra luften, så fikk jeg et innfall og slå armer og ben i stykker på deg. Ville menn, for en ulykke. Der kommer jo kabeleren som stod fadder til barnet. Nei, den fyren nøyer seg ikke med en butelje vin. Hadde han ikke sett meg, så skulle jeg ha nektet meg inne. Men det er ikke nok at han blir plaget av fruentimmer i barselstuen. Man får all verdens mannfolk på hans. Hver gratulasjon er som et knivstikk i mitt hjerte. Åh, lieber herr Kollfitz. Bli ikke sint, for jeg ikke er kommet før. Jeg slett ikke, min herre. Men han ser ikke så fornøyet ut som han burde være. Ja, jeg er med permisjon å si iblant plaget av kolika, min herre. Ah, ikke han. Se, det finnes der gode råd for. Han skal bare knekke halsen på et par av de gamle buteljer han har i sin kjeller. Intet er som god gammel rinskvin mot kolika. La oss få opp et par buteljer. Jeg skal være halsdoktor. Nei, vin hjelper meg slett ikke nu for tiden. Som jeg jo nettopp har sagt ham, intet er som god gammel rinskvin mot kolika. Jeg kunne forresten ha lyst på en glass. Ja, vin skulle gjerne være til tjeneste hvis det var noe for hånden. Men drenger og piker er inne i byen. Ah, men så skal min tjenere gå han til hånden og hente opp et par buteljer. Ja, men velbående herre. Sa fasong, herr Kornfitz. Ingen uleilighet. Kristoffer Eisenfresse. Herr Kornfitz ønsker at du skal gå ham til hånden og hente opp et par buteljer fra hans kjeller. Das tue ich mit plaisir. Ja, det tror jeg nok, men min kjeller står ikke åpen for Eisenfresser og Galdibe. Herr Kornfitz skjenker deg nok for uleilighet. Ja, han skjenker nok seg selv hvis han kommer ned i kjelleren. Lån ham deres kjellnøkkel, herr Kornfitz. Samme for sånn. Han skal låne et tau så han kan henge seg selv. Nei, det er slett ikke nødvendig. Når jeg husker det, så er det en av pikene allikevel til stede. Marte! Og hør, Marte, gå ned i kjelleren og hent opp et par buteljer vin til oss. La oss sette oss ved bordet så lenge, herr Kornfitz. Ja, men... Jeg er en lykkelig mann, herr Kornfitz, som har fått en livsarving på eders gamle dager. Selv om det jo er sant at ikke de har fått barnet. Men deres kone... Det er nok ikke veldig usant i det. Han ser så trevrig ut, herr Kornfitz. Han burde jo hoppe på benker og bord av glede. Nei, jeg tenker etter, har jeg ikke lyst til å hoppe på noe som helst. Nei, men se, der kommer jo min nabo Jens Olsen. Han er noe beruset. Han burde nok hete Jens Ølsen, for det er nok en god ølrus han har på. Hvor har du vært, svoger? Du est noe beruset? Jeg er full som et best. Ja, sett deg nå ned og hvil deg. La meg få litt te. Jeg er så tørr. Tørst. Hvor er din kode?
vil henne komme. Snakker min kone i stand til å komme hit nå? Det er sant, mor. Du har rett, og jeg urett. For jeg er full. Ja, vent nå litt til piken kommer. Vet du hva, svoger? De sier min tro i byen at din kone ikke er fader til barnet. Hvem er det? Til tjeneste, monsieur. For de mener at en så gammel mann som du på 70 år ikke... Hei, monsieur. La bli med slik forbannet snakk. Hvem er det, tjeneste, monsieur? Hva slags te vil du ha, da, svoger? Jeg vil nok ha den grønne te, som heter te til buff. For de sier, kjære svoger, at en gammel mann som du på 70 år ikke kan gjøre... Nei, monsieur, jeg begriper ikke hvordan jeg tør komme med slik forbannet snakk. Hvem er det, til tjeneste, monsieur? Jo, for de sier at en mann på 70 år... Men jeg holder med, kjære svoger. Det ser jeg alltid. Det gjorde godt. Det var jo tid, Buff. Og det var en kompliment, det Buff, monsieur Ølsen, for å drikke opp en annen manns glass. Så ender det for flukte svei. Vi får på deg, Fredsel. Kom nå, Marie. Hva vil du, Troels? Er de godt alle sammen? Eisen freser også? Her er bare en som kaller seg... Chiromanticus. Kiliamaticus, som sier at husbånd har tjent bud etter ham. Det er en chiromanticus som ser folk i hendene. La ham komme inn. Hans tjenere, herr doktor, jeg vil gjerne spørre ham til råd som noe. Er det en chiromantika, nekromantika, talismanika eller diabolika? Det er det samme for meg, for jeg er mann for min hatt. I det ene så vel som i det annet. Min herre, det er noe annet. Åh, er det annet? Ja, men da må han gå til doktor. Min herre, jeg har et sunt legeme med en mer svak på sjelens vegne. Fordi, apropos, de taler om sjel. Hva vet de om sjelen? Min herre, det er noe som er skjult for meg. Jeg taler ikke om skjul, jeg taler om sjel. Haha! De er en skeptikus. De har antatt den fordømmeligste sekt og tvilt om alt. Det er den rette vei til ateisteri. Jeg tar siden av rett i øynene at Pyrrhus, som var autor til denne sekt, han var en slyngel, en dår, en narr, en fleskefant. Min herre, de forstår ikke hva jeg mener. Jo, jeg forstår. Men jeg er nemlig, jeg har visse principisis at gå etter, og jeg er stoikus. De var det samme, så gikk det bedre både for dem og for deres hus. Jeg er en ærlig mann og en god kristen, og det er nok for meg. Så, hvordan kan de være både kristen og skeptikus? Jeg må analysere fyren og eksaminere ham litt til... Quod sunt elementa? Hvor mange elementer mener han at det finnes? Det vet jeg i alle fall uten å ha studert. Det er fire elementer. Ild, vann, luft. Hvor ble det så av det fjerde element? Det er det han står på. Jeg vet alle fire, min Harokko. Det er ild, vann, luft og mine sko. Det er dem jeg står på. Du er den ignorant. La meg tale med din herre.
er det galt slik som han snakket med før mine barn skulle studere, så skulle vi heller vri halsen om på dem. Herr doktor, tillatt meg bare å si 3 av 4 ord. Hjertens hjerne, men med den konditio at de taler metodike in forma syllogismi. Ja, jeg har fått noen griller i hodet, jeg tviler på min hustrus troskap. Haha, purus putus skepticismus, han tviler på alt. Slike ateister burde utreddes av landet. De skulle vært stoikus som jeg, så tvilte de hverken på deres hustru eller på noe annet. Jeg er gal med deres forbannede snakk, det er jo nettopp fordi jeg tviler at jeg spør om råd så jeg kan få opplysning. Godt, godt. Hvis de bare vil la dem spå, skal jeg nok omvende dem. Hva er det de vil vite av meg da? Er det noe om naturlige saker? Ja, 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 det er så alt for naturlig. Er det en fysika celesti eller terrestri? Er det på himlen eller på jorden? Det er i mitt eget hus. Så det er i alle fall på jorden. Bene, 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 la oss da bli på jorden. Ja, de vil vite noe om filosofia og okulta. Ja, jeg skjønner i pokker, skinn og ben ikke hva de snakker om. Tal deres morsmål. Jeg spør om de vil vite noe om hemmelige saker. Ja, ja, visst det er hemmelige saker. Og da er det kanskje om magnetismens kraft og virkning. Nei, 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 jeg vil bare vite om en hustru er meg tro eller ei. Ja, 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 nå forstår jeg. La meg se dere sånn. Hør, monsieur, jeg ser at hvis de ikke allerede er hanner ei, så burde de for lengst ha vært det. Ja, er det ikke som jeg sier, husbånd? Jo mer man rører ved slikt, jo verre lukter det. Jeg synes husbånd skal slå seg pent til ro, for han oppnår intet annet med det enn at han blir utledd i hele byen. Hold munnen din, Slyggel! Hvis du føler i ditt hjerte som jeg føler, så taler du annerledes enn du gjør! Mitt blod er så opprørt at jeg kan ikke falle til ro, for jeg har fått visshet i dette. Og vil ikke lærde folk fortelle meg det, så skal spåkjæringer. Madame Anne som kan lese skjulte ting har jeg stevnet hit, og nei himmel, jeg må gripe til midler som jeg før har fordømt. Men hva gjør ikke passion? Hva gjør ikke sorg? Hva gjør ikke jalousi? Nei, jeg vil pakke sammen mine saker og reise herfra, så kan hun siden bruke så mange unge fyrer hun bare lyster. Der ser jeg jo spåkonen. Hør, min kjære Anne. Jeg har gjort en den umak å komme hit, så du kan få vite hva som ligger meg på hjertet. Hva er det du ønsker? Vil du at jeg skal slå øyet ut på noen, så koster det 6 skilling. Jeg tar så lite fordi jeg får desto mer igjen for det. Nei, Anne. Jeg har bare min hustru mistenkt for utroskap. Du skal straks få vite hvordan det henger sammen. Du er kanskje redd du er han, Rey? La meg beskue ditt ansikt. Ja, far, du ser meg ut til litt av hvert. Jeg skal straks la deg få vite det. Sett deg ned her. Solomando, Savaspesis, Rahabal, Hulubus, Taventa, Crema, Sirius, Spiritus. Amen. Sitt stille nå, far, til jeg kommer tilbake. Jeg må først bort og snakke litt med katten min. Vil husbonden komme nå? Er madame alene inne? Jeg tror fanden rir den tøsen. Må noen så et spøkelse eller en geist? Jeg tror sannelig gamle Anne har brevet skrekk inn i huset med alle sine kunster. Hvorfor blir hun så lenge borte, tro? Oh, det skulle være med en glede om jeg kunne få hevn over min kone. Begynnelsen er som en god nok. Nå, husbånd, kom kjæringen! Åndelige bønner, skreven til trøst og hus, og altså trygt rykte de kjøpte bønner. Hva pokker går det av, drengen? Ærlige bønner, ærlige og velbyrdige bønner. Hvis du ikke gal, dreng? Patron og velunder. Jeg understår meg i høykunst. Kjenner du ikke denne husbånden igjen? Troels, vær på ferde! Åh, husbånden. Er det dem? Jeg trodde det var Lucifer. Hvordan det? Vil husbånden behage å se seg i dette lille speilet?
Og himmel som denne forbannede kjerringen har utstaffert meg og drevet av med meg. Ja, ja, husbånd, ha derfor intet mer med stjernekikker og spåkjerringer å bestille. Konsulere hele brave folk som hører hjemme på jorden. Eller la dette være og slå dem til ro. Jeg går ikke til sengs, for jeg har gjort noe med disse tingene. Jeg må avsted for å snakke med en advokat. Ikke gi dem avsted med advokater før de har spurt andre fornuftige menn til råds. For advokater råder alltid til prosessen. Aurora? Ah. Aurora? Ah. Ah. Aurora, åpnede sin purpurfarvede dør. Aurora åpnede sin purpurfarvede dør. Herr magister, jeg vil gjerne rådføre meg med ham om noe. Fra fanden i vold! Uff, nå jeg helt fra konseptene. La meg nå se. Aurora åpnede sin purpurfarvede dør. Åh, nu har jeg mistet det ender i med alle bordet dør. Men kan ikke herr magisteren bruke ordet smør? Som for eksempel, Aurora åpnede sin purpurfarvede dør og åt til frokostbrød som dyppet var i smør. Jeg tror som en du kan bli en habil poet. Hva est ditt navn? Jeg heter Truls. Truls, det var et ulyksalig og uheldig navn. Ute i poesien i vestskam ikke av en enst. Et eneste ord er rimelig på Truls. Men man kan si gå til Stols. Den dreng har som en fantasi. Han kan selv være fantast. Ja, hva var ellers hans begjæring, monsieur? Jo, herr magister, jeg vil gjerne spørre han til råd som noe før jeg går til advokatene. Ja, ja. Ja, jeg har min hustru mistenkt for utroskap. Ja. Jeg kan overbevise henne i at hun har hatt unge fremmede fyrer hos seg i sovekammeret. Ja. Og nå vil jeg bare vite... Ja, jeg forstår, monsieur, monsieur. Ønsker monsieur historien i heroiske vers. Det koster 8 mark. Nei, herr magister, det mener jeg. Nei, jeg vil bare... Jeg forstår. Jeg sa selvfølgelig, monsieur. Monsieur vil heller ha historien i saffiske vers. Det koster dobbelt. Nei, jeg vil ikke ha noe vers, monsieur. Jo, men historien må være på vers, monsieur. Det klinger jo slett ikke i solutstil. Jeg mener, i prosastil... Hva var ellers hans navn, monsieur? Jeg heter Corfitz. Så vidt jeg vet, er det et ærlig navn. Corfitz? Latin cornificium. Den behornede. Jeg vil skam lage vers for ham, for slett ingenting. Og det bare for navnets skyld. Nei, disse folkene er forbannet. Jeg vil ikke ha mer med dem å bestille. Jeg må ha prosess. Vi har jo ingen beviseligheter. Jeg skal nok få bevis. Den konen som fortalte om han hadde sett den snushanen, og alle mine husfolk skal stevnes hit og avlegge ed. Så der kommer den jo en advokat. Ja, hele to, og hele menn så glupske de ser ut. De sto og talte mot bedre vitne rett i dag, herr kollega. De gjør meg urett! Jeg har aldri i mitt liv tatt en urettferdig sak. Den sak de førte mot meg i dag var i alle fall urettferdig. Hvordan kan de regne det for hevd når det ikke er bone fideo possessio? Er det ikke bone fideo possessio, da kan det heller ikke bli preskriptio! Hvem sier de at de ikke er bone fideo possessio? Ja, det sier jeg. Det sier Justitianus. Det sier Molineus, Cujatius, Grotius og andre. For meg er det nok at Alexander Magnus sa det, og så er det riktig som jeg sier. Og hva sier ikke Vascuius? Vascuius? Ja, det er en fin fyr å sitere. Hva har de å si på Vascuius? Jeg hører de trette om en vaskekone. Hun må jo være ganske skjønn ettersom de er så hissige. Jeg har ikke annet å si om ham enn at han var en narr. Med permisjon, de er ikke engang verdig til å kysse Vascuius i! Nei, jeg gjettet jeg ikke rett. Det var en vaskekone. Gitt fanden, kysse både dem og Vascuius, det er de mener. Ja, det samme sier jeg. Hun kan være så skjønn hun vil på meg. Si meg, hvor mange ganger har de gått gjennom Vascuius? Vel 10 ganger. Og jeg vel 20 ganger. Ja, da kan jeg som enn ikke tenke meg at hun er jomfru lenger. De må være en dum advokat som ikke har smak for den slags. Og de burde ikke være advokat som har smak for den slags. Ja, nå vet jeg hvordan man skal studere til å bli advokat. Monsieur, det er jo en kjent sak at de er en idiot. Jeg skal lære dem å skille mennesker. Hva er det? Nei, det er en skam at slike lærde folk som dere skal slåss for en lumpen vaskekones skyld. Men de gode menn kommer beleilig.
Min husbond har en viktig sak å betro til den av dere som er den beste. Monsieur! Ta meg! Jeg har i år vunnet over 24 saker som ingen annen kunne ha vunnet. Ikke telle meg den andre enn sinke. Jeg vant en sak i går som alle mennesker kunne ta avfølge på hver urettferdig. Monsieur, den andre er kun en tingstudent. Jeg har studert min jure over 4 år i Rostock. Den sak kan være så gal som det bare vil. Jeg skal likevel føre den ut som en ærlig mann. Monsieur, tar de ikke meg, så kommer de til lagre på dem. Hør, hør, jeg kan snu opp! Ned på hvilken sak det skal være, med subtile distinsjoner, og kan forsvare hvilken sak jeg vil på to måter. Monsieur, jeg er den sterkeste her i byen, ikke formaliteter. Nei, jeg skal bare høre på meg. Beviser, se her. Altså, nei, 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 men han høflig forbundet, for hadde de ikke kommet med til hjelp, så hadde de virkelig tatt liv av meg. Det er meg kjært å kunne tjene godt folk, men hva hadde disse advokater ut med ham? Å, herregud, herregud, nå skal man også si at han åpenbarer ham sin sak. Jo, jeg har en hustru som søker fremmede guder, og derfor vil jeg føre prosess med henne. Av den grunn var det at jeg ville rådføre meg med disse advokatene. Men i stedet for å gi meg råd, så slåss de og trakk i meg som jeg skulle være et rov. Og et bytte. Han sorger meg ondt, men kanskje jeg kan gi han råd. For jeg har lagt meg meget etter landets lov og rett. Men før jeg hører saken, må jeg spørre monsieur om noen omstendigheter. Mm. Hvor gammel er monsieur? Jeg går i mitt 70. år. Mm. Hvor lenge har han vært gift? Ude 2 år. Hvor gammel er hans kjæreste? 17 år. Er hun skjønn? Ja, det er det som er ulykken, min herre. Hun var en av de skjønneste jomfruer i hele byen. Er monsieur meget ute om dagen? Ja, ettersom hun kan ha anledning til å ha fremmede menn i huset. Fra 2 til 5 så er jeg ute i byen i forretninger. Hun må ha valgt den tiden til å øve sine galanterier. Hvor bor monsieur? Der er min dør, min herre. Skyldigste tjener, monsieur. Jeg takker for god underretning. Tenkte jeg det ikke. Ja, er ikke de handreis, så blir de det heretter. Det er til pass for dem. Gå så bare og åpenbar deres hemmeligheter for offiserer en annen gang. Nei, jeg vil ikke snakke mer med noe menneske om dette. Jeg vil bare pakke mine saker sammen og reise et annet sted. Så få overlate hen til seg selv. Mitt eneste ønske er å tale med min nabo Jeronimus, som er min oppriktige venn. Hvordan går det med den, da? Ikke i det hele tatt. Men de lovet meg å slå alle griller ut av hodet. Mm, de forrige griller har ynglet nye og gjort meg helt fortvilet. Så nå kan man kjøpe mitt liv for 4 skilling. Hva er det vedefaret dem siden vi sist talte svært? En fremmed kone svor på at hun hadde sett en ung fyr stå i skjul i barselstuen. Jeg kom i slik urolighet at jeg hadde løpt som et galt menneske fra den ene til den andre. Jeg har truffet så mange forbannede mennesker som i stedet for å gi meg gode råd og opplysninger og halvgal har gjort meg helgal. Ja, i slike tilfeller, nabo, er det best å tilstille. For man blotter ellers sin egen skam og vinner slett intet. For det skal noe til å bevise sin kones utroskap. Jeg tror enda som før at de gjør deres kone urett. Nei, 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 monsieur Jeronimus, han gjør henne ikke urett. Jeg vet enda flere omstendigheter som den samme fremmede kone fortalte meg. Og som jeg ikke har villet si, husbond. Hva sa hun til deg da? Ja, hun svor på at hun så en ung mann ligge under bordet der. Ja, under bordet. Hva? Under bordet? Ja. Når var det? I ettermiddag klokken 3. Å himmel, hva hører jeg? Jeg må inn med en eneste gang. Ja, det er ikke slik på vei, nabo. Nei, det misforstår fullstendig, kjære nabo. Jeg skal bare inn og falle på kne på min kone og kysse på hennes hender og trygle og bele med gråtende tårer om forlatelse. Jeg får liksom skulle styrke beskyldningen. Jeg har frikjent henne fullstendig. Jeg får en grov, vilfarelse. Jeg skal fortelle hele historien. I dag.